Velkommen til Sokkelåret 2025, det 20. i rekken. Her deler vi nøkkeltall, trender og innsikt om aktiviteten på norsk kontinentalsokkel. Først vil Torgeir gi oss høydepunktene, så skal jeg snakke litt med Kjersti om leting og med Hege om områdeløsninger. Vær så god, Torgeir. Godt nyttår! Ved årsskiftet har vi tradisjon for å gjøre opp status for året som var, og samtidig se på utsiktene fremover. Tida vi lever i er preget av en verden i betydelig endring, med mer uro og usikkerhet enn på lenge. Da er det godt å kunne formidle at året vi har lagt bak oss var nok et år med høy og stabil produksjon, der ressursene på sokkelen leverte et betydelig bidrag til energisikkerhet i Europa. Et av Sokkeldirektoratet sine sentrale oppdrag er å være en solid faktaleverandør. Det er en viktig jobb i et medielandskap der mange vil formidle sin egen versjon av historien. Sokkelåret 2025 er en viktig anledning for oss til å bidra med fakta for sokkelen vår. Ved årsskiftet var det 97 felt i produksjon, som er 3 flere enn i fjor. Produksjonen av olje var på om lag 106 millioner standard kubikkmeter. Det er det høyeste nivået siden 2009. Om lag en tredjedel av produksjonen kommer fra Johan Sverdrup-feltet, som fortsatt produserer svært godt. Men det kom også viktige bidrag fra nye felt som ble startet opp, særlig fra Johan Castberg i Barentshavet. Samtidig ser vi at mange felt har fått forlenget levetid, dels på grunn av ny teknologi som gjør at vi får ut mer ressurser, men også fordi industrien har lykkes med leiting i nærheten av feltene. Det ble solgt om lag 120 milliarder standard kubikkmeter gass. Selv om dette er en liten nedgang fra rekordåret 2024, er det likevel på et historisk høyt nivå. Trollfeltet er klart største bidragsyter her, med om lag en tredjedel av produksjonen, men Snøhvit og Ormen Lange leverer også betydelige bidrag. Det ble lagt ned en stor innsats for å videreutvikle sokkelen. Det er høy byggeaktivitet på verftene, mange prosjekt pågår og flere felt nærmer seg produksjonsstart. I 2025 ble det også lagt ned en betydelig innsats med å lete etter nye ressurser på norsk sokkel. Det ble avsluttet hele 49 letebrønner, og her ble det gjort 21 funn. Det samlede funnvolumet er estimert til 67 millioner standard kubikkmeter utvinnbare oljeekvivalenter, som tilsvarer om lag 420 millioner fat. Faktisk ser 2025 ut til å være det nest beste leteåret på norsk sokkel på 10 år, kun overgått av 2021. Det er inspirerende å se at det er mulig å ha letesuksess på en så moden sokkel. Dette er et resultat av en langsiktig satsing på teknologiutvikling og på innsamling og forbedring av undergrunnsdata. Hvis vi ser fremover, har det nye året mye å by på. Produksjonen av olje og gass er forventet å bli på nivå med fjoråret. Selv om mange felt vil ha fallende produksjon, vil dette bli kompensert med at nye felt kommer i drift. Det blir også jobbet videre med tidligfasestudier på en lang rekke funn. Her er det stor spenn av muligheter, fra en selvstendig utbygging som Wisting, større gassfunn som Lindorm og Peon, til en rekke mindre olje- og gassfunn. Vi har til og med tidligere nedstengte felt i Ekofisk-området, som nå er aktuelle for ny utbygging med en enklere utbyggingsløsning. Til sammen vil disse mulighetene kunne bidra med betydelige ressurser og verdier de neste 10 årene. De aller fleste funnene vil bli knyttet opp til eksisterende infrastruktur. Her blir det viktig å få til helhetlige områdeløsninger der infrastrukturen blir utnyttet best mulig. Dette for å sikre størst mulig verdiskaping til fellesskapet. Industrien er blitt veldig god på å bygge ut mindre funn via havbunnsutbygginger, men vi ser at det noen ganger tar for lang tid fra funnet blir gjort til produksjonen kommer i gang. Jeg er derfor glad for at flere operatører nå ser på hva som skal til for å realisere raskere havbunnsutbygginger. Det er også viktig for verdiskapingen fremover. Det blir investert store beløp for å sette oss i stand til å fortsette å eksportere olje og gass på et høyt nivå i årene fremover. For 2026 venter vi investeringer på norsk sokkel for om lag 260 milliarder kroner. Sammenlignet med fjorårets prognose viser årets tall et høyere kostnads- og investeringsanslag for årene 2026 til 2029.
Dette til tross for at flere kraft fra land-prosjekt stanset før investeringsbeslutning på grunn av krevende lønnsomhet. Det flere grunner til det økte investeringsanslaget. For det første det stor aktivitet og knapp kapasitet i deler av leverandørindustrien. For det andre så investeringsanslaget for enkelte pågående utbygginger økt. For det tredje så ser vi at det forlenger levetid på feltene krever nye investeringer. Og i tillegg så ser vi at det en generell kostnadsvekst også i denne industrien. Men frem mot 2030 forventer vi at investeringsnivået gradvis avtar. Hovedgrunnen til det at pågående utbyggingsprosjekt gradvis blir ferdigstilt. Dette gjelder både investeringer på felt i drift og på nye feltutbygginger. Vi forventer at det blir tatt investeringsbeslutninger for å bygge ut flere funn de nærmeste årene. Dersom disse ikke blir tatt, vil nedgangen i investeringer bli betydelig. Og i så fall vil produksjonen for sokkelen falle bratt i løpet av få år. Det er behov for betydelige investeringer i mange år fremover, både i leiting og utbygging, for å sikre at Norge kan fortsette å opprettholde produksjonen og være en stabil energileverandør også på lang sikt. For vi har fortsatt store ressurser på sokkelen, både i felt og funn. Samtidig er det et betydelig leitepotensial. Det blir viktig at industrien jobber videre med å utvikle flere funn. Vi har over 80 funn i porteføljen. Mange av disse blir det ikke jobber med i dag. Det ligger blant annet store gassressurser i tette reservoar. Reservoar der det kreves en ekstra innsats for å få ut gassen, både med hensyn på teknologi og operasjonelle forhold. Dette er et område der vi forventer at industrien tar nye steg i tiden fremover. Vi trenger også industrielle aktører som er mer villige til å utforske området på sokkelen, der de må ta større leiterisiko. Det er der det er størst potensial for å gjøre større funn. Norsk sokkel har fortsatt store muligheter, og jeg er spent på hva vi kan få til i 2026. Takk skal du ha, Torgeir. Nå skal jeg snakke litt mer med Kjersti om leting. Torgeir nevnte at 2025 var et godt leteår. Kan du si litt mer om det? Ja, det skjer mye spennende på sokkelen når det gjelder leiting, og selskapene er aktive, og de utforsker en relativt divers portefølje på norsk sokkel. Og så ser vi jo at det er litt de samme trendene som vi har sett de siste årene. Det bores mest leitebrønner nær infrastruktur. Der vil eventuelle funn kunne raskt gi verdi med at de knyttes opp mot eksisterende infrastruktur. Men så er det også kjekt å kunne anerkjenne at næringen også er villig og er med på å teste litt mer ukjent mark, nye typer muligheter. Og det er bare brønner som tester sånne muligheter i alle havområdene i 2025. Ingen av de har gjort noe betydelig funn. Det er jo skuffende selvsagt, men det er en veldig sentral del av leiting, det også. Og hvilke av de funnene som ble gjort i 2025 er de mest spennende? Ja, da tenker jeg at jeg trekker frem Omega Alfa nær Frigg-feltet, og Kjøttkake nord for Troll, men også Loffen Langemann som er funn i Midtre Nordsjøen. Dette er funn som også kanskje ikke hadde blitt utforsket på samme måten hvis ikke en tok i bruk ny teknologi, både på boring av brønner og avbilding. Så vi ser blant annet at en har tatt i bruk boreteknologi som en tidligere kunne ha brukt til produksjonsbrønner, nå i leitebrønner. Aker BP og OKEA har boret lange horisontale leitebrønner, mer enn 10 kilometer, når de har utforsket sine Omega Alfa og Talisker funn. Så det er jo den type innovasjon eller innovative løsninger vi trenger å se på norsk sokkel for å ta leiting også fremover. Men synes vi det letes nok for å bremse det forestående fallet i produksjonen fra norsk sokkel? Det er vanskelig å klage over leiteaktiviteten når en i 2025 avslutter 49 leitebrønner. Britisk sokkel bores det ingen leitebrønner i 2025. Og så er det likevel sånn at volumene som påvises gjennom leiting er relativt små. Hvis vi gjør en sammenlikning, så er det som vi fant i 2025 tilsvarer det som blir produsert fra norsk sokkel på gode 3 måneder. For 2026 så ser det ut som aktiviteten skal holde seg omtrent på det nivået som vi hadde i 2025, og det er jo svært gledelig. All aktivitet på norsk sokkel handler jo egentlig om å opprettholde det platået på produksjon som en har nå,
og i hvert fall være med å redusere brettheten i fallet som nært forestående. Leiting inn i dette bildet her, det betyr at en må lete, selvsagt på det nivået som en har i dag, men en må lete noe bredere for å kunne påvise mer ressurser fra leiting. Takk skal du ha, Kjersti. Nå skal jeg snakke litt med Hege om områdeløsninger. Hege, hva en god områdeløsning? En god områdeløsning en helhetlig plan for utvikling av petroleumsforekomster i et gitt område, med fokus på best mulig verdiskapning. Dette skjer på tvers av lisensgrenser, operatører og rettighetshavere. Det som viktig for oss at vi utnytter eksisterende infrastruktur på en god måte, og at vi har fokus på potensielle synergier mellom eksisterende felt i produksjon i dag, nye funn og fremtidig letepotensiale i dette området. Kan du si litt mer om hvordan man skal oppnå gode områdeløsninger? Det viktigste nok at man har godt samarbeid, at man åpen, og at man villig til å se på helheten. Dette krever god involvering av relevante aktører i området, og også oss som myndigheter. Vi ser dessuten at dette med deling av data og informasjon veldig viktig. Da får man en omforent forståelse av mulighetsrommet som og det blir lettere da å fatte enighet rundt veien videre, sånn at man kan effektuere beslutningene raskere. Og apropos raskere, hvordan skal vi få til raskere utbygginger? Det mange ting som må på plass. Det tidlig involvering, igjen for å få et omforent syn på hvor man står og hvor man skal. Der det mulig, det fordelaktig å ta tidlige investeringsbeslutninger, og også på å se mulighetene for potensialet for standardiserte løsninger. Det som viktig for oss i Sokkeldirektoratet alltid fokus på god ressursforvaltning, uavhengig av om det rask utbygging eller utbygginger som følger et mer standardisert løp. Så det alltid viktig for oss, og det forventer vi også at operatørene har et fokus på, og at det ikke blir et løp der det handler om å gjøre ting raskest mulig og til lavest mulig kost, men at det ressursene som i fokus. Og hva kan vi i Sokkeldirektoratet bidra med i den sammenheng? Noen av de tingene vi jobber med nå blant annet å digitalisere mengden av data vi har. Vi har veldig mye data tilgjengelig for faktaformidling, så nå jobber vi med å gjøre dette bedre og mer tilgjengelig for rettighetshaverne, men også for oss selv, for å kunne gjøre bedre analyser og vurderinger, som blant annet går inn i vurderingen av områdeløsningene. I tillegg så ser vi at flere operatører og rettighetshavere nå ser på sine interne prosesser for hvordan de kan gjennomføre et raskere utbyggingsløsning internt. Dette noe vi positive til, men vi opptatt av at det ressursforvaltning som skal stå i fokus, og det forventer vi også at blir fokus hos operatørene. I tillegg så ønsker vi å være en pådriver for å skape arenaer der man kan samhandle og kan dele informasjon og data, og ikke minst også data på tvers av dataplattformer. Det også viktig for oss. Ok, takk skal du ha. Og takk til dere som fulgte oss. Vi ser frem til et nytt spennende år på sokkelen.